Her på Moa motocrossbane så har vi hatt en tragisk ulykke. Under organisert trening på motocrossfeltet så er det en voksen person som deltok, som har mistet kontrollen over sin motorsykkel og fått en ukontrollert ferd, og da truffet en annen person, en ung person, som da ble skadd. Det ble iverksatt livreddende førstehjelp på stedet. Alle nødetater kom til, men dessverre sto ikke livet til å redde. Hva gjorde denne unge personen på banen? Ja, det, så langt jeg vet nå, så var han ikke deltaker selv. Så det antydes at vedkommende var en tilskuer. Det vil vi undersøke gjennom etterforskning nå. Vi går over en etterforskningsfase der vi sikrer åstedet og får kriminalteknikere hit. De vil få bistand av ulykkesgruppa til Statens vegvesen. Og i tillegg så vil vi foreta avhør av involverte personer for å danne oss et bilde på eksakt hva som skjedde. Føreren av denne motorsykkelen, hva skjer med han? Ja, han ble også skadd og ble da kjørt til Orkdal sykehus for behandling. Videre så har vi ivaretatt øvrige da, involverte i forhold til både helsehjelp og kriseteam. Det var ganske mange vitner til denne ulykken, var det? Det var flere vitner. Jeg har ikke noe eksakt antall, men det er flere vitner. Det er riktig. Og hva skjer videre etter nå? Ja, når vi er ferdige med vår etterforskning, så vil vi opprette en sak. Og etter hvert konkludere da, med hva vi mener har skjedd.